Som anleggsgartner så kommer det borti veldig mye forskjellig. Og det gjør jo også at man ikke blir lei da, når det er så variert. Jeg bruker matte til nesten alt jeg helper med. Når vi graver ut en gårdsplass, så utvider massene seg med 30%. Det må jeg regne med. Prosentregning er viktig. Masseregning, volum, omkretsareal. Så det er ganske mye matte, ja. Det som er til nå er jo at vi har en gårdsplass som vi skal gjøre helt ny da. Det synes jeg er veldig artig at man ser endringer så fort. Det er kjappe endringer da, det skal ikke så mye til for at du ordner opp en plass som ikke har vært ordnet på 20 år, og så er det nytt på en dag eller to. Det jeg liker best med jobben min er at jeg hele tiden må tenke selv da, hvordan jeg skal løse oppgaven. Da trives jeg.